on a treasure hunt. I long for something new. Have you heard the fairies when they sing and dance? Oh, I wish it was me. Artig type. Det er mye å oppleve når en er på tur. Som er på Island, Blue Lagoon, folkelivet i Bratislava. Fantastisk. Alle gravsteinene etter D-dagen og andre verdenskrig. Koronaen her i Sandefjord. De sitter og venter på de små døtrene og guttene sine som har vært inne og danset. Her er vi på Værlandet og gryr med kunsten sin. Lenge siden det. Ljubljana festival. Det er mye å oppleve nedover Europa mens en sitter i bil og kjører. Og i Malaga da var det filmfestival. Jeg er heldig at han trykte på blitzen akkurat i det jeg tog bildet. Det er Fiskrim og Karska i Kroatia. Morgentur. Stirling i Skottland, folkefestival. Fantastisk opplevelse. Også i Balestrand, et frieri som jeg fikk være med på. Hun var temmelig sjokkert. Og et frieri i Venezia. Spontant, intetanende, kom hun gående. Og denne gutten traff vi på toget til København. En artig liten skrulle. Tormelinos, veltrente gymnasiaster. 2004 Tenerife. Hårservice. Torquay, 2007. En ung, liten pjokk som jager måker ute i vannet. Jenta fra Varenna. Varenna, Italia. Kjærligheten blomstrer i Bulgaria. Og kjærligheten blomstrer i Pisa, Italia. Her var vi på bryllupstur 2010 i Paris og kom rundt hjørnet med pappfigurer inn i hagen, og de enset ikke oss når de står der og kysser. Her er Le Pub i San Rafael i Frankrike. Mors armer. Amboui, Frankrike. Minigris på tur i byen. Bratislava, Slovakia. Aking i slottstrappene i Oslo. Overtru, eller mor mi i Praha. Nerja, Spania. Det er et fint øyeblikk. Samle minne. Venezia,
porträttfotografering mens en gondol lir förbi. Save the Planet, Malaga 2019. Masse demonstration av unge folk. Lofoten 2021. Split, Kroatia. Verden glir forbi. Avslappet fin. Ronda i Spania. Danse med pappa er kalt dette. Gatemusiker som lager litt liv. Hyde Park i London. Rulleskøyte. De var dyktige. Uten titel. Det er Malaga i Spania. Selfie i Firenze, Italia. Selfie med tydeligvis en kjent artist. Det er i Malaga. Ja, vi liker Malaga. Smile har jeg kalt dette. Det er midt på torget i Praha. Se opp for måke hvis du reiser til St. Ives. Det fikk vi oppleve. De liker is. St. Patrick's Day 2010 i London. Tormelinos, bestemte dame. Makarska. Å, vi er glad i Makarska i Kroatia. Strandliv. Her er alt du trenger. 2004, Stureplan, Stockholm. Hellas ble europamester i fotball mens vi var der. Såpeglatt, Sirmione, Italia. Skulle ha tre hender. Sykkelbyen Amsterdam, Nederland. Manchester. Ulykke, vi vet ikke hvordan det gikk med politimannen. Heller ikke hva som har skjedd. Utrykningslag i Malaga. Der var det varmt. I Venezia i 2005. Hunden ville ikke gå videre og ville kjøle seg ned. Det er også Malaga. Sen. Ja, det er mye rart å oppleve. Påsken i Spania, for eksempel, en tommeregg, kamera, og bevar minnet.